God kveld allesammen. Velkommen til Førja bygdasligasta bingo. Vi får spela 5 spøl i kveld. Og dette bingo for satta klassa av Øyeskolen, som samler inn til en Østlandstur. Og som det sitter her av skjermen nå, så har jeg telefonnummeret. Hesmina, som skal ringe inn til å få bingo. Hesmina, her plan nummer 6, som vi starter. Og tølene i kveld, de vil ha trekt her nede av bordet. Her. Og hvis nere seksjen her er tølene trekt. Og så leser jeg tølene opp. Så, og vi spiller om ena plato, ena rettjer først, og så spiller vi om 2 rettjer og 3 rettjer. Så alltid at vi klarer ferdig gongt. Så trekker vi til statellet. Nummer 20. Første tallet i kveld 20. Vi skriver det her oppe. Ja. Neste tall 8. 8. Tjej. Tjej. Fyrtrush. Fyrtrush. Tveialfjers. Tveialfjers. Seks og trush. Seks og trush. Tveietredve. Tveietredve. Trøyaltrush. Trøyaltrush. Fem. Fem. Femhalvfjers. Femhalvfjers. Tjej og fjørde. Tjej og fjørde. Tjej og tredve. Tjejtredve. Tjej og trush. Tjej og trush.
24. 24. 54. 54. 21. Og det var bingo. 21. Ja. Og så. Ja, vinningren. Det var et gavebrev fra Stanley. 200 kroner. Så det tverrekker. Spiller tverrekker, og det et gavebrev fra Jeg kan veie. Blir 300 kroner. Einefors. Einefors. Trefors. Trefors. Tjejefors. Tjejefors. Fyra. Fyra. Halvfjerds. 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 15. 15. 58. 58. 38. 38. 74. 74. 6. 6. 34. 34.
34. 25. 25. Halvfems. Gamle Ole. Halvfems. Einhalvtrus. Einhalvtrus. Fyrstan. Fyrstan. Trøyhalvfjers. Trøyhalvfjers. Tvei og tjue. Tvei og tjue. Nojtjan. Nojtjan. Nudj og fjørde. Nudj og fjørde. Tjue. Tjue. Trus. Trus. Ettlevo. Ettlevo. Halvfjers. Halvfjers. Fem og trus. Fem og trus. Nutjo trus. Nutjo trus. Seitjan. Fjørete. Fjørete. Troi. Troi. Seks og fors.
Og det var bingo. 6 og bingo. Det var tver rettjer. Gav bra fra egen veie. Vi karar videre til fotlaplato. Og det er fiskavører fra Prima Fisk. Av 500 kroner. Sista tallet var 6. 35. 35. 33. 33. 18. 18. 76. 76. 41. 41. 31. Og det er fotplata vi spiller om. 31. 23. 23. 12. 12. 48. 48. 2. 2. 31. 31. 8. 8. 46. 46. 33. 33. 42. 42. 26. 26. 27.
36. 36. 45. 45. 44. 44. 49. Og det var bingo. Fullt plata. Her i Armin Fjerd neste spill, så trekker vi noen lodaceller. Det var 5 lodaceller vi trekker. Og jeg skal fortelle deg om vinningene her. Hva vi trekker om. Det er det første vinninger vi trekker i kveld. Vi lodacellen. Det er en større pizza og en sodavatt fra SK. Så trekker vi første seil. Og det er en oransje seil, som heter H. 24. 244. Jeg skriver det av, jeg kommer skrive det av talven her. H. 24. 244. Det er en SK. Neste seil. Det er en grønne seil. Han har nummer G. 20. 116. En grønne seil G. 20. 116. Det var en gavepåse fra Aloe Vera. Tre seil er en jøsareier. Nei, hva skal jeg ikke lese et? Hva er det mer lilla? Ja. G. 16. 290. G. 16. 290. Og det var en gavepåse fra Livna. Vi må gjøre. Fjorde seil, det er en gode seil. Han heter H. 15. 106. Gode seil H. 15. 106. Det var et gavebrev fra Bøgaboene, vid 180 kroner. Og siste seil er vi begynner på neste spillet. Det er en ljøsareier, han heter G. 34. 194. G. 34. 194. Og Armin får holdt vi neste spillet av Blæsøy og Skjei. Så kommer en liten stekker, og så venter vi etter.
Så, var det etter. Velkommen. Så får jeg spela nästa spel. Og det så løs at nästa spel det av Blæso i Tjej. Det så ikke her point. Så, og tar vi spela, så spelar vi om ena rettjo. Og vi spelar om tver rettjer. Og fotballplato. Og det alt galdande inne i samma punkte. Som plato. Ikke alla stens av plato. Så alle det skulle komma på plass. Få det i bingo. Så sitter jeg telefonnummer her nere. Og her i skulle du se at vi Blæso i Tjej. Så alltid vi klarar att testa till. Gjør så. Första talet Nøytjan. Nøytjan. Og jeg kan lukka nevne at vi spelar om vinningen her oppe i skjermen her. Det 4 oppvask, 4 handsap og 4 kaffe. 46. 46. Nutjufors. Nutjufors. Ettlevo. Ettlevo. Fem og fjørde. Fem og fjørde. Fem og fors. Fem og fors. Seks og trus. Seks og trus. Seks og tjue. Seks og tjue. Halvtrus. Halvtrus. Tolv. Tolv. Seks halvtrus. Seks halvtrus. Ein og tredje. Ein og tredje. Fem. Fem. Ein og fors. Ein og fors.
15. 15. 25. 25. 28. 28. Og det var bingo. Bingo til første rettjo. Og det 4 pakkar av kaffe, 4 dunkar av håndsapo og 4 dunkar av, eller 4 av oppvasapo. Vi får videre til 2 rettjer. Fors. Fors. Seks og fors. Seks og fors. Troi og tretvo. Troi og tretvo. Åtte og trus. Åtte og trus. Nutt halvtrus. Nutt halvtrus. Fyrstan. Fyrstan. Femhalvtrus. Femhalvtrus. Einogtrus. Einogtrus. Seitjan. Seitjan. Tvei og fjørde. Tvei og fjørde. Tjei og tjuo. Tjei og tjuo. Tvei og tretvo. Tvei og tretvo. Trus. Trus.
3. Trý. Nutjaltrus. Nei, orsaka. 39. Det var 39. 39. 22. 22. 90. Gamle Ole. 90. 2. 2. 4. 4. 46. 46. 78. 78. 93. 93. Og det var bingo. 93 og bingo. Og det var et gavebrev fra Skavåtnen av 400 kroner. Nå det fotplata. Og vi trekker tølene. Fotplata. 74. 74. 36. 36. 13. 13. 29. 29. 72. 72. 79. 79. 48. 48.
3,5. Og det fotplata vi spiller om. Einhalv trusch. Einhalv trusch. Seks. Seks. Ein og fjørde. Ein og fjørde. Trýogtrýss. Trýogtrýss. Einhálvfjerðs. Einhálvfjerðs. Trýogfjørde. Trýogfjørde. Fimmogtrýss. Fimmogtrýss. Áttaogtretivu. Áttaogtretivu. Fýraogtrýss. Fýraogtrýss. Einogtjúgu. Einogtjúgu. Átjan. Átjan. Fjørde. Fjørde. Níggju. Níggju. Níggjuogfjøruti. Níggjuogfjøruti. Sjeyogtrýss. Sjeyogtrýss. Áttaogfjøruti. Áttaogfjøruti. Og det var bingo. Bingo fotplata. Det var en bøgapakke fra NAM. Vire 500 kroner. Og så kommer tretja selar. Så det selene vi skal tretja.
Ja, vi kunne bare börja träcka och så fortäljer jag vad vinningarna är. Første segel i kveld. En kvite segel G 36 520. G 36 520. Och det här var en sådan kasse från Färjebjörn. Nästa segel en F 46 46. F 46 46. Det var en kassa sodavatten. Faxe Conti. Havelde flaskor fra Paul Mikkelsen. En seil her. H 14 833. H 14 833. Det er en buffet for 2 fra Geisa. En buffet for 2 fra Pizza Tjejtrush er seil nummer G 45 943. G 45 943. Det var buffet for 2 fra Pizza Tjejtrush. En G 16 293. G 16 293. Somleis en buffet for 2 av Pizza Tjejtrush. Og til lukket til øtlismavene så får vi en lydel stekker, så spiller vi A3-spillet.
Välkommen. Så får vi att spela 3 spel. Och det är Bläsuja 8. Bläsuja 8. Spelar om en rättjo. Så spelar de 2 rättjor. Och fotbollsplatta. Och tölnes som skulle vinna är av samma punkter. Som platta här. Telefonnumret det är här skärmen 222212 och här ständer att det är Bläsuja 8. Vinningarna tar det här. Gavekort från Techlagre 200 kronor. Så är det Vera Klipp gavekort av 300 kronor. Og et gavekort fra Kras av 500. Vi trekker til. Første tallet, halvt trusk. Halvt trusk. Ått. Ått. Tjejutjuo. Tjejutjuo. Fem. Fem. Halvfems. Gamle Ole. Halvfems. Tjej. Tjej. Ettlevo. Ettlevo. Seks. Seks. Tretvo. Tretvo. Treogtjuo. Treogtjuo. Fyrstan. Fyrstan. Fjörde. Fjörde. Tveiogtretvo. Tveiogtretvo. Nutjutjuo. Nutjutjuo. Femogtjuo. Femogtjuo. Einhalvfjerds.
1,5. Halvfjerds. Halvfjerds. Femogfjørde. Femogfjørde. Tveiogtjúgu. Tveiogtjúgu. Áttaogtretivu. Áttaogtretivu. Einogtjúgu. Einogtjúgu. Sekshálvtrýss. Sekshálvtrýss. Fimmhálvtrýss. Og bingo. Fimmhálvtrýss og bingo. Det var en rekke. Det var tekklagre gaveprav av 200 kroner. Så spelar vi tver rekker. Og vi kører. 8. 8. 3. 3. 35. 35. 20. 20. 54. 54. 20. 20. 51. 51. 29. 29. 90. 90. 36. 36. 34. 34. 35.
8,5 8,5 44 44 16 16 3,5 3,5 36 36 19 19 35 35 12 12 fors 32 32 45 45 24 24 75 75 72 og det var bingo 72 og bingo det var tver rekker det var et gavebrev fra Vera Klipp av 300 kroner vi får vi får spela fotballplato ja så vi kör Ein og fors Ein og fors og vinningren til fotballplato det gavekort fra Kras av 500 kroner. 18 18 48 48 36 36
sjeyogtrýss, 26, 26, 76, 76, 43, 43, 56, 56, 38, 38, 16, 16, 41, 41, 13, 13. Og det var bingo. Fotplata. Det var gavebrev fra gavepatch fra Cross av 500 til dere. Og så gjør vi klart til fjerde spill. Og vi ble jo på at lese jo nødjo. Vi gjør 8,5. Oi, orsaka. Ho, ho. Jeg glemte selene her. Vi trenger ikke å lykke seler. Jeg var lykke, det er ikke for kjødder. Det er... ja, vi trenger ikke seler. Og en kvittersegel. A, 33, 278. A, 33, 278. Det var et gavebrev av 300 kroner fra Skip. Og en ljøsareier, G, 45, 677. G, 45, 677. Det er et gavebrev av 300 kroner fra Vel. Vent for han. Turkis. H, 14, 894. H, 14, 894. Det er et gavebrev av 300 kroner fra Røra. Hvordan er det for, ja? Ja. Er det for, ja? Og en kvittersegel, G, 36, 922. G, 36, 922. Det er et AirPods fra smartverk.fo. Efter en kvittersegel, G, 36, 806. G, 36, 806. Det er så da vatt fra Farjabjørn. Så har vi trekt. Så var det atter 18 utlandsstek.
Velkommen. Så får vi holdt vi fjärde spel. Og vi ble opp og blæs og jo nuttjo. Vi börjar vid ena rättjo, två rättjor, fotla plato. Telefonnummer så gjør det her gjør noen. 22-22-12 og her så gjør det vinningarna som spiller om. Og en rättja til 4 pakker av kaffe, 4 dunkar av handsapo og 4 dunkar av oppasjapo. 2 rättjor sommardagen gavekort av 300 kroner. Og fotlaplatt en 5 kilo erske rätt. Så träffar vi till. Första talet 46. Ein fjärde. Ein fjärde. Sex och 20. Sex och 20. Halvfjers. Halvfjers. Tjugo. Tjugo. Trejufjärde. Trejufjärde. Sexufjärde. Sexufjärde. Sexton. Sexton. Trejutrush. Trejutrush. Tjej och fors. Tjej och fors. Tretton. Tretton. Nutjutjuo. Nutjutjuo. Einogtretvo. Einogtretvo. 28. 28. 8. 8. 9. 9. 10.
fjørete, fjørete, tvei, tvei, nutj og fjørete, nutj og fjørete, trýogtretivu, trýogtretivu, tólv, tólv, fimm, fimm, seksogtrýss, seksogtrýss, og det var bingo. Bingo, en rettjo. Det var 4 pakker av kaffe, 4 dunkar håndsapo og 4 dunkar av oppvasksapo. Så spelar vi om 2 rettjer, og vi spelar om gavekort av 300 kroner fra sommardagen. Tveialfjers, tveialfjers. Nå er det 2 rettjer vi spiller om. Tjeialfjers, tjeialfjers, einogtrýss, einogtrýss, trýoghálvtrýss, trýoghálvtrýss, eitt, eitt, tretivu, tretivu, sjey, vi spelar om 2 rettjer. Trýogfýrs, trýogfýrs, tveiogtrýss, tveiogtrýss, níggjuogfýrs, níggjuogfýrs, einhálvfjerðs, einhálvfjerðs, sjeyogtretivu, sjeyogtretivu,
19, 19, 78, 78, 16, 16, 55, 55, 35, 35, 90, gamle Ole, 90, 42, 42, 54, 54, 35, 35, 58, 58, 38, 38, 20, 20, 46, og det var bingo. Bingo, fotplata. Og vinningen var 5 kilo av ration. Og orsaka. Det var tverrekker. Jeg synes det var kjøtt her. Tverrekker. Så det var gavekort av 300 kroner fra sommerdagen. Vi spiller om 5 kilo ration, fotplata. Ja. 11. Det är så att man så spänter. 11. 52. 52. 45. 45. 3. 3. Og vi spiller om fotballplaten.
38, 38, 14, 14, 74, 74, 32, 32, 36, 36, trus, trus, 22, 22, 48, 48, 39, 39, 15, 15, og det var bingo. Bingo fotplata. 15 og bingo. Det var 5 kilo av ration. Så vi kommet til lodesalaner. 30. Og vi 30 gav bra av 300 kroner fra shoppen. En kvite segel ha 41 035. Ha 41 035. Så det bok fra BFL. Vire 300 kroner. En absinkulle segel ha 24 333. Ha 24 333. Så det brunch, 2 personer fra Kaffe Kaspar. En grau segel. G14 690. G14 690. Så det en erskja vi 20 porsjonen av fiske, eller fisk og chips fra Norris. En gule segel. H15 102. H15 102. Så det et gavebrev av 500 kroner fra Power. Det en grønne segel. Han heter G21 026. G21 026. Så gjør vi klart til neste spill.
Hei, velkommen. Så det sista spel, og vi bleier opp og blæser i tutjo. Og til andre rettjo så det vi spiller gav og bra 200 kroner fra Rokokko. Og tver rettjer et kurv fra Gauma Gott av 330 kroner. Og fotplata et gav og bra fra inn av øye av 500 kroner. Og får man bingo, så ringer man 22 22 12. Og så det klart hver gang. Så vi dreier til. Første tallet 6,5. Sexaltrus. Nutjutrus. Nutjutrus. Nutjalfjers. Nutjalfjers. Trui og tredvo. Trui og tredvo. Åtte tjuo. Åtte tjuo. Seks og fors. Seks og fors. Seks og tredvo. Seks og tredvo. Seks og trus. Seks og trus. Fem. Fem. Nutju fjerde. Nutju fjerde. Tvei og trus. Tvei og trus. Fyrstan. Fyrstan. Tjei. Tjei. Fyrfors. Fyrfors. Og ta bingo. Fyrfors og bingo. Det var Rokokko, Gaubra og 200 kroner. Så da tverrekker. Fyrtjoa. Fyrtjoa. Seks. Seks.
sjeyoghálvtrýss, sjeyoghálvtrýss, tveyoghálvtrýss, tveyoghálvtrýss, fimmoghálvfjerðs, fimmoghálvfjerðs, áttaogtrýss, áttaogtrýss, hálvfjerðs, hálvfjerðs, seytjan, seytjan, áttaoghálvfjerðs, áttaoghálvfjerðs, einogtrýss, einogtrýss, sjeyogfýrs, sjeyogfýrs, tveyogtjúgu, tveyogtjúgu, og vi spiller tvær rekker. Átjan, átjan, einogfjøruti, einogfjøruti, trýogtrýss, trýogtrýss, trýogfýrs, trýogfýrs, fimmogfýrs, fimmogfýrs, trettan, trettan, fimmogtrýss, fimmogtrýss, fimmogtretivu, fimmogtretivu, trý, trý, fýraoghálvtrýss,
4,5. Trý og fjørde. Trý og fjørde. Einhalvfjerds. Einhalvfjerds. Åtta. Åtta. Sekstan. Sekstan. Tjei og tretvo. Tjei og tretvo. Fjørde. Fjørde. Fyrtrus. Fyrtrus. Seks og fjørde. Seks og fjørde. Åtte og tretvo. Åtte og tretvo. Halvfems. Gamle Ole. Og bingo. Halvfems og bingo. Det var en kurv fra Gamma Gott av vire 330 kroner til dere. Så har du fått platan. Her spiller vi om et gavebrev fra Inne Øye av vire 500 kroner. Ein og tredvo. Ein og tredvo. Ein halvtrus. Ein halvtrus. Fem og fjørde. Fem og fjørde. Ein og tjue. Ein og tjue. Nutt halvtrus. Nutt halvtrus. Nuitjan. Og vi spiller om fotlaplata. Halvtrus. Halvtrus. Trus.
trusch. Åtthold trusch. Åtthold trusch. Tveihold fjers. Tveihold fjers. Nutjo tretvo. Nutjo tretvo. Trehald fjers. Trehald fjers. Tjei og trusch. Tjei og trusch. Ettlevo. Ettlevo. Og det var bingo. Fotplata og bingo. Det var gavebrev inn og øye. 500 kroner. Til lokko, hjertet til lokko. Så kom vi i jøkken hese spølene her. Det som så etter til at dreia resten av lodacellen det her. Så det er ferdig vi å gjøre nå. Og til alle klikker som vinner i lodacellen, her ringer vi ut til tikkere. Så vi får tretja celler. Ein kvidersegel G36 921. G36 921. Og det var en erskja vi 20% av fisk og chips fra Norwis. Ein grauersegel G16 206. G16 206 har vunnet en gavepakka fra Kras av 500 kroner. En ljósa blåa segel av turkis H18 423. H18 423. Og han har vunnet en automatiska ruskspann fra SHJ vire av 595 kroner. En kvidersegel A 33 202. A 33 202 har vunnet en bøkapakka fra NAM av vire 600 kroner. En turkis F45 22. F45 22. Det er somleis en bøkapakke fra NAM av vire 600 kroner. En graversegel G4 842. G4 842 har vunnet fra Rent a Bike Outdoors, sykkelkjønn og ljøsarett las. Ljøsett og las. Vi er 630 kroner. Så er det en oransje. H24 246. H24 246 har vunnet at fra First Stop spåring av bilen av vire 900 kroner. Så er det en
Ljósareier. H13 323. H13 323. Han har vunnet gisting i primitivare småtto. Atter en ljósareier vinningur. G45 836. G45 836. Han har vunnet et gavebrev fra Avei av 1000 kroner. En gravskjegel G4 894. G4 894 har vunnet en bøkapakka fra Språtanon av 1500 kroner. En grønne skjegel G21 100. G21 100. Han har vunnet somleis en bøkapakka fra Språtanon av 1500 kroner. Så det siste vinnaren i kveld. Han trekker ut her. Det en ljósareier segel G45 655. G45 655. Og det en fra Vika Camping vigskifte av 2000 kroner. Hjertelig et lokk til alle tikkene som kommer i jakten i kveld. Begge i Lodasellon og i bingovinningene her, platene her. Og alle tid som kommet i jakten i kveld i platen, og har vunnet her i bingo i kveld, de skulle komme inn og lete platene inn til, lete der inn. Og så vil jeg feien takke dere alle som har spalt vi i kveld, og hjertelig til dere. Vi vil samleis takke alle stolen, alle som har stola og lete vinningar og vi i Muskon. Tusen takk for det. Dette til satte klasse som samler inn til en Oslandsfer. Og det liksom til her. Ja, så det etter at takka for det, og ønsker dere noen fremmede et godt kveld. Og alle.